Jeg sier til i gjørskvöldi at til ånger prestar til. Og sørst du ta tåsi ut fra hva en prestor er. Definisjonen av en prest er til at han offrar okkurst. Annars er du ikke prestor. Han offrar okkurst. Det er det som Bibelen sier. Hebreerbrevet 8, tror jeg. Fra vers 8. Nå av tøym tingunnen som vi tar tala, samløvan henta. Vi har en slukan høvusprest, som settstur vi høyre hånd hasetis hategnarinnar og himnunnen, og en tjenar i halgjedømsins, og av til sanna tabernaklenun som Herren oppslå og ikkje mevur. Til hver og en høvesprestor vil innsettur til at offra gavur og slateroffer, gifts and sacrifices. Hvers vegna ta av neisin at hesen mevur heve oikvørst oisen at offra. Han er ikke prestor utan han offrar nekka. Hva offrar prestaner? Kvarskje oit eller anna. Hva er dette altarbordet til hava fremst her? Hva er det for nekka? Og hva er det som får inn i klævunnen? Han som ganda klævunnen er point. Jack Paulus holdes noe uletten. Kunde han ikke minnast herrens bor at han fyrir særlig klæger? Måtte det være et avvist bor ved en kvitten dutje og gull og silvura? Kallar han seg prest? Litt i han ting opp og spalte som han offrar okkur til god? Det gjør det i katolisismene. Paven brukar et størst, rundt, kvitt brei, han teker det sånn her, og han lytte det opp, og at skulle adore the host. At skulle hitje på det i undran, det er tilbyan, til han sier hokus pokus, hoc est corpus, dei mei, heter likam Guds munns. Og så sier han til han, nu er dette breie blivet bøkstavlig til likam Jesus Kristus kom ned i himmelen til oi her, et god. Et god. Jeg til ikke Jesus Krist, jeg omgang til Jesus Krist. Jeg omgang til bidde igjen. Jeg at han atlant har han blei mun frelsare. Ta at han atlan. Og så han til har vi bare minst han. Jeg har minst han her som han hekk og offrer seg sjálvan fyrir meg. Hette er symbolst på hans likam. Ta i drekje det så er det symbolst på hans blå. Og i øye frelse i hans blå. Takk Jesus. I øye evet liv og holdsebøt i hans likam. Og hans svarun, hans stungusvarun, her han ble gætavur, og her han ble flensavur, huflettur, av sin rygg, til mer til holdsebøter. Så et i det. Jeg minnes hva til øye, til for ikke gløyma det, til for jeg fagna tog. Ja. At offra. Han som offrar nekka, han kan være prestor. Så som var det gamla testamentet, tar offra, her var prestar. Aaron, han skulle ha særlig klæger, hadde her og her, godle spenni her, og brøstskjöldur, og loin foto, og kyrstil, og ditten og datten, og skegvar, alt, og så skulle han salvast vi fysiskar i olje. Vi kunne genge i hver vi vilja. Og vi ikke salva fra himmelen av vi heilige andanen, det fyllt av heilige andanen, så vi ikke salva Og vi lette oss ikke unna nokkur epoklæger.
Vi kan ikke spela komedio og taka på okken en æra rødd, en er frøma rødd og spela som vi og iver allmuene. Når vi midt i middelen falskje. Og vi tjener til vi Guds åre. Sannløkene, akkurat som han stendig skriver over Guds åre. Og vi litt omgående tradisjon opp om Guds åre. Guds åre litt opp om alt. Og vi får omgående i bøker og teka ter fram som sier til at så snart var det i fromkirkene. Men hadde brøttest om det år 500, og så har det faktisk omgående vært lyka søgjane. Da lett jeg vet, lyka le og hva man droppa i år 500. Og så hatta var gautidje og samtykt at tog kyrkjefund noen her, Kartage og ditten og datten, vekk i ötlen skram som tog. Det er god slags i givjokken, det kan være søveligt ratt, det kan skal hente. Myrskre vaksbæra at han har 300. Alden byrja fra 300 til 538 her aloi, til 1600. Til myrska tøyaralden, the dark ages. Ljøse har vi nå finnes jo i fotlo mat. Ljøse komme. Du finnes det. Og i fotlo mat. Tøyt etter du rette teksten, og ikke utelete, og ikke lagt et rett, hette er det. Kristus, han var kallat av høvus prestur. Vi så ikke omgant i skriften Paulus kallar Peter for prest, eller Peter kallar Paulus for prest, eller nekar var kallat av prestur, utan til at vi vil være ødel kallat i prestar. Ødel vid kristnu, og her stender òsni til at vi offra nekka. Andlig slateroffer. Fyrra Peter vil kalla av pave av katolisismene. Det er han slett ikke, han er ikke engang prestur. Han er ikke høtt i kyrkjene, Kristus er høtt i kyrkjene. Peter vil kalla av en støynur. Ikke klettur, han er en støynur. Til han var den første som hei oppenberingen av tog Kristus er kletteren. Tog kunne jeg verast, tog kunne jeg kallast en støynur. Fyrra Peter 2. Fra vers 2. Som nøyfødd pinkebøten, tråande hina falsleis og mjölk årsins, at hit med å vaksa her av. Her sier Viktor og Dal og Viktor bøyer for, at hit med å vaksa av tog til frelso. Ongen vekser til frelso. Man vil kalla over, man får en oppenbering, man vil kalla over, sette på valg, og man velger Jesus. Ta Jesus kommer inn, ta vil man frelstor, jups! Annakort av frelstor eller frelstor. Man vekser ikke til frelso. Det kan hava en stutta tilgångt, men man vekser ikke til frelso. De som har sitt i kyrkjene og i 8 år, som nå er 8 fortsatt eller et eller annet, 8 sitt i alt sitt liv, sitt i her, og presten ikke er på rett, de har sitt i her og hildt salmabøkene, ja, spyrst du det, er du frelstor? Nei, du skal ikke kyrkje alt ditt liv, er du ikke vaksen til frelso enn? Hvis ikke vil til alt der skvann sånne det, og ditt og datten. Du skal dodge 3 år, hva verst du? Dors du er frelst du først i helvete. Den litt der ikke du gjerst i kyrkje alt ditt liv. Du måste være frelstor. Etter mye vakse her av stendur, og i King James, til gamle danske og lutherske bibel, til en annan tekstur, til den rette teksteren. Vi skulle drekka eller tro hina falsleise ord, mjölk årsins, er vi med vaksa. Vi drar pinkebøten til vi drar frelst, og så veksa vi, akkurat som er pinkebøt, til man først blir født. Annars er han ikke her å veksa. Vers 3. Om så veri at tid heve smakka at Herren er nøysamur. 4. Til kvørs kommande, til Herrans. Til kvørs kommande, som er en livande støyne. Jesus er en livande støyner. Vurst vreka av mannen, men utvaldra gode og dyra værer. Tidøysene, som løvlige støyner, løvlige støyner, vera bygder opp av et andlet hus. Vi vera bygder opp til et andlet hus.
Så vi er en bygninger. Og et høylagt prestadøme. Tid òsne kvarje. Petter skriver sitt allmenna brev til öll de kristne. Ok, jødene som spjatter ut omkring, han skriver det først og fremst til tår, men herren tog det i sin bok, heter òsne klokken. Høylagt prestadøme. Jødiske prestadømer heldur ikke av fram. Jødene har ongan prestadøm. Han øynaste som hever nekran prestadøm, eller som kallast, han prestur til Kristus. Vi vil kalla i prestar og i en iverførden tutninge. Men ikke prestar som Falkarkirken hever prestar. Særlig klæger, han presturinn. Det ingen som presturinn. Annarkort vi alt prestar, det som Bibelen sier, eller ingen. Jeg har bare ein prest til Jesus Kristus som offrar i nekka. Hva offrar han? Han offrar seg sjálvan. Så inntil disse prestane for at offra nekka, så kallar de hyrar og falsprofeter. Jeg vet hva er hyrar, og jeg vet hva er falsprofeter. Det er ikke helt meldt. Og et høylagt prestadøme at offra opp andlig slateroffer. Gautætjelig tja gode vi Jesus Kristi, by Jesus Christ. Acceptable unto God, by Jesus Christ. Hva sier det? Jo, til tog jeg videre ui Kristi. Vi færa omvegis han. By til omvegis, omløyis, Men vi, òsne vi, som ututtingen av, vi brukar av. Det vil si at vi brukar av det som Jesus har givet okkon, så offrar vi et andlig slateroffer. Det er ikke til vi offra, det er ikke til vi brød herrans minnast herran vi herrans bor, at det bæra så snar øyn, hvis vi ikke hava tann mannen her, så kunne vi ikke hava herrans bor. Det er skvaltur. Vi kunne öll gjera det. Öll kristen kunne gjera det. Det er jo bibelsk at det er en myndeløyge som festur vi en avvisan person, en ordinerad, eller et eller annet prest. Det er jo bibelsk. Det er faktisk høye. Det er faktisk kannibalistisk. Det er sånn som det har vært praktiseret i katolisismen, og for en større part òsne i lutherske kyrkjene, så det kannibalisme. Det er nekka magist. Tøy sier torganta kallar. Tøy kallar klægene kjøy dem for epoklæger. At en epodrakt. Prestaklæg og prestakjøy og alt det der dingle-dangle kjøy dem at en epodrakt. Peter og Paulus, hvis tar kom og tar det hok, hva hatt det her for nekka? Hva det bor her? Hva det alt er her? Og hva? Hokus pokus. Det her for... Hva det her? Det en balskyrkja? Det hadde sagt. Herrens bor til tar vi sida vi nottrabor. Vi nottrabor. Og skjer en brebbita, og han ligger her, og blanda et glas av rebenasaft. Og så leser vi 4 Korinter 11. Og så ber vi, og så brautar vi dette her, og etter av det, og drekka av bygaren, ikke kæle ikke noen bygaren. Vi som øya Jesus, vi minnast han. Ja. Ja. Offra upp andlig slateroffer. Hebreerbrevet hosar òsne om at offra upp andlig slateroffer. Hebreerbrevet 13:15. Vi honom tessvegna, her atter by him, til vi brukar honom, omvis han. Vi honom tessvegna, letum okkun offra lovprysingar slateroffre til Guds avframhaltande. Så det andliga slateroffer vi offra till ett lovprysingar slateroffer. Det tar vi bia. Det tar vi prysa honom.
Du tar vi synja solmar, synja sanger, andliga sanger. Lovprysingar slater offre. The sacrifice of praise unto God continually, stender King James. Det som vi kunne offra, vi har ikke annat offra. Og hva kunne lovprysa honom fire? Ja, det som han har gjort, at han offrar seg sjálvan. Jesus. Vi har ikke at offra. Utan okkun sjálv. Men vi offrar okkun ikke sånn at vi vil dripen. Det Jesus han øyneste sanne presteren. Og i gamla testamentet, her som du hei prester, så slakta av der nekka. Jesus er det sørste slateroffer. Det er ikke slateroffer at han, tog er han, den øyneste presteren, tog er at, jeg skal lese det for deg. Hebreabrevet 9:11. Hebreabrevet 9:11. Men Kristus, verande komen og en høvesprestor av kommande gaun tinkun, vi er en miklare og møyre fullkomnum tabernakle. Og gjørdun vi håndun, det vil sija, ikkje av hesum bygningi, ikkje av hesum, ikkje av hjørne, ikkje av det gjerska. Og heldur vi blauun av gøydun og kolvun, men vi synun egna blaue, gjekk han inn, øynafer, inn ui hitt høylaja stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkun. Tui at blaui av tarvun og av gøydun og öskunar av kvuju, avslettande hinnar eurøynu, halgar til skurgan av kjøtunun. Hvor mykje møyra skal blau Kristus, som gjøknun hin evige andan offraie seg sjálvan, tui han prestur. Utan blett til Guds, rønska tykkara samvisko fra deion verskun til at tjena hinn og livande gode. Så kunne vi offra andlig offer, til at vi flytta okkom fra deion versk, vi var flott, okra samviska vi rønsa. Tjøknen blau Krist, til det som stender her, blau Krist skal rønsa okra samvisko fra deion verskun til at tjena hinn og livande gode. Så for vi at offer opp andlig slateroffer, til vi at vi liva et høylagt liv 24/7. 325 dager om året. Alt tog. Ikke bare sånn det. Og som tar for utenlanda. Alle stedene. Alt tog. Fra byrjan til enda. Så må jeg lese Rom 12. Fra vers 8. I bønne til kontestvegna brøver, vi miskunner Guds, at til bjau fram tykkara likam, og et livande slateroffer. Vi skulle bjau fram okra likam som et living sacrifice, et livande slateroffer. To sacrifice til a drepa. Men vi skulle rokna okkom dei for okkom sjálv, og livande for det som god vil. Okra egna liv, okra egna okra egna innskjer, det skal dodja. Og det er det som hender vid døpen. Og det er tutt valg. Den som tror og være døpter, skal være frelstur. God setter det opp i hæsa ræfelsene. Den som tror og være døpter, skal være frelstur. At jeg finner rønt, i troe, vær frelstur. Men så ble vi døptur, og ta krystallisera i stedet. Ta ble det fast innsikla, og virkelig fast. Et livande slateroffer, høylagt, god og gauthatjelit, som tykkara skinsamliga tennasta. Your reasonable sacrifice. Ja. Et livande slateroffer. Men til vi ødel,
bønne tekkun tess vegna. Öll. Hvar er prestar? Öll. Tekk frelstu er prestar. Og ongin av okkun frelstu prestun sier, hatt er presturinn, nu kommer han, nu kunne vi talda breibrødingina. Nei. Hvis det han som pleier å gjøre det ikke kom, ja, så sier vi, kan du gjøre det kvalt brauer? Næste fyr, kan du ha breibrødingina kvalt brauer? Til lukka mykje. Det som vi, det bare braut og brei valgsignaver. Og at blanda glas av rebenasaft og lesa 4 Korint 11 og 23 til 2:30. Det klarar ein kvar. Det er ikke magisk vi tog. Det bjørs dronning Margrethe ikke kommer blanda seg på i. Og djev okkur en rikve av falsboande breiprofeten som ikke frelste sjálfur. Og kvinnelig presten og ditten og datten bibelst. Bibelen vel og virkelig omanfyrir høttu av dronning Margrethe og lagmann og hver en valde du kan nevna. Hon egentlig at han øynaste myndelagen. Så jeg vil si at at min øynaste prestor til han som høvespresteren. Til at han den øynaste som oppfyller til definisjonene at offra nekka være litt. Og det var det sørste offre. Offre er 32 etter akkurat tøyarokning. Satta april, satta Nissan. Nissan til det var det tøtjende Nissan, det minns ikke. Til jødiske kalenderen. Ja. Halleluja. Så jeg sier der til ikke prester til. Altså ongen som oppfyller til oss at han prestorinn. Prestorinn? Hva det bals, altså det balsamfunnet? Hvis du sier at hette prestorinn og hatt et altar her på en, ja, hva offrar han? Jeg har bare en prest og et altar, det altar i himmelen. Og det her et verilig offer, og det er bare offra øyne for atlar. Jesu blei, han gjør det til øyne for, han gikk inn til høylige steg, vi løste Janne. Han offra ikke blei av boken og kolven, men så det egna blei, øyne for atlar. Og vann noen evige løst. Hebreerbrev sier det her. Så tar som kallar seg prestar, jeg bytter drepa seg sjálvar, og offra seg egna blei. Ja, hva det? Hva det å være? Det er noen nødvendig høyinntrykk, vi vet ikke. Jeg hadde tog det hva fylgja tog, så tid om det. Jeg fylgja det ikke. Min prester, han har offra seg sjálvan, øyne for fri atlar, og han sier det. Han sier det. Jeg vet det prestar. Og jeg fylgja bære hånden, ankon øren, ikke så vel.